Okay. Ja? Ja. Okay. Nu? Ja. Så en saks papir. Okay. Og en kunde ser vi hinna. Ja. Så nu akkurat ska dypa skurs hösten. Och så säger en kunde ta vart löjna om att köpa sånt. Okej. Vad det? Ja, det var det. Varför må man inte putta blomster på rundetårnet? För det kan måske springa ut. I worked at a calendar company, but I got fired because I took too many days off. Hvordan får man en fisk til at grine? Med at putte den i kilde vand. Fair enough. Kastet der man 7 kontan. Kastet der man 7 kontan. Vil du ha mjölken i en påse? Kontan sier. Kom til syne oi. Dette bare virker stansk noen. Atle baden er gæren i da. Popcorn. Ute popcorn. Åtna bella. Hun åtna telle. Dad, are you alright? No, son. I'm half left. Kvart er påstøtt til Sveis. Nei, jeg vet helst, men flett ikke så størst pluss. Mamma sier vi pappaen. Hvordan ser det ut? Pappaen sier, vi tjekker med deg, ja. Ta en av sangkaden og så vi hit til i halde drommeringar. Så en saks papur. All right. Hvorfor hedder køer var ude at shoppe? Fordi det er altid så mange køer. Jeg skulle være med et nytt etternavn. Jeg er jo ikke så jeg var der med Hansen. Men jeg valgte meg Lutzen. Ja. Og når høren så var det tre koner som bare som hvor hunter du gjør beste triks. Så sier jeg høren, du, min hunter, han tog først å takke posten på postkassa. Så sier jeg, nei, det passer faktisk ikke. Så sier jeg, hvordan sier du det? Til min hunter. Han tror han lurer. Ja. Kvete grønt og tve jord. Græs. Jeg leper av jord. Hvis jeg så unga til fanta, går jeg med sitt røv nå. Du tar ørske over tilt.
Fair enough. En arbeidstekker spyr om arbeid. Hva til lønnen her er visst noen? Vi blir jo lagt, men om vi hekker settene, så sier han etter, for når jeg slipper, så kommer vi bare for å bruke settene. Hva til vanlig å sa navnet til Kai-filter? Alla säger för tjej. Jag vet inte själv vad du säger, men... Oj, vad då? Fäckst du det där snabbt? Fäckst allt. Har du inte nått ju med sådana uppe i mannen? Ja, ganske ikke, men jeg sier det ikke om etter, men det er bra ikke atmosfære. Två mjölkapakker stod av bordet nå. Den ene sier vi annan. Altså, om jeg er kjøkt for brukter, så er jeg surer. Mamma, da er hun så øyeklok. Hun kan dette om en trådelse til å få. Det blir ju. Kvui öjta USA. Tui USB har upptidje. Ta i folk fär under vatten i av honaljum filmon. Då har man mer ösning i halta åndna. För jag vet om jag är ivlig i tullung situationen. I mån till dig och i Finding Nemo. Læreren sier vi nærmere ganger. Alt er smattelig som vi har bort, røst ikke nå. Det går ikke løst, det er ikke røst. Læreren sier vi nærmere ganger. Alt er smattelig som vi har bort, røst ikke nå. Ikke røst jo opp. Så att han låter så stötta jäkvall sig upp. Läraren spyr. Jäkvall. Hällde då till bytter. Jäkvall säger nej. Han hällde att vara synd att läraren stod uppe. Då är så genom av pörron skår ut i trö. Utanför hällde jag inte att det är fyrt. Jeg husker bare at det er svagt hvordan jeg folk har knurret via date. Två muffins for en ovn. En offset. Två muffins for en ovn. Så det er sidan ene. Åh, gale er hatt inn her. Sier en. Ah, en tåsende muffin! Nei. Hva kallar man en day a bee? Ett zombie? Mamma, jag fick ett sidning av det. Hur är det? Det är att lärarna pågår av linjalen i ett mer. Och säger att vi ändå nästa linjalen är en buttlingor. Får torre fiskar mötast. Så sier den ene. Long time no see. Drunk comes. Alla bötten i badningarna hon. Ut och kärko. Utan kärlen. Hon är glodna när jag ger sådana druiskex. Fåbetsfölja i jobb sexet och öppna aktivlig. Här hade den Hopperwork. Vidare till nät. Ja, Jakob Hopperwork.
snakka.